Restaurant er Kino Peking 2, en wok-buffé som er prisriktig I forbindelse med finanskrisen. Det en plass hvor alle har råd å gå og spise. Du får hele måltidet for 8 euro, og det inkluderer den første pilsen, eller hva du måtte ha lyst til å drikke. Og det godt utvalg. Dette mat som klar til spising, det vil si den allerede varme. De skifter det enormt ofte, så det blir ikke liggende lenge, derfor det små mengder av hver ting. For det alltid ferskt her på wok-buffeten. Så kommer vi over til sushi-avdelingen, hvor det diverse kalde retter og sushi-retter. Det ikke min favorittavdeling, men osten de ser veldig god. Så kommer vi over til usteikt mat. Her legger du det du vil ha på en tallerken, og så leverer du det til booking. Og det alldeles nydelig konsept. Da maten du får, den helt fersk, for den bookes mens du venter av han som står der inne. Så bookbuffet, det en bra plass, men det litt rart at de plent skal ha på TV. Altså, Jeg kamper fra enormt langt vekke. Det litt snille. Det ikke et menneske som ser på. Men allikevel så står TV-en og brøler på en fotballkamp. I et land langt vekke. Jeg tror det Brasil. I all verden viser de fotball fra Brasil på spansk TV nå. Kan noen forstå det? Skal du bare lese en eneste nettblogg I dag, da må det bli Gabriels blogg. Der det utrolig mye spennende. Den bør du besøke hver eneste dag. Adressen til Gabriels blogg www.gabriels-blogg.com. Besøk Gabriels blogg hver eneste dag. Det vil du ikke angre på. Værmelding fra Augusta Emerita TV for 13. juni. Dagen starter bra I Merida. Det forventes ca. 38 grader I dag. Praktisk talt helt vindstille. Og den temperaturen den skal holde seg sånn noenlunde bra de sitt nærmeste dagene. Det skal I hvert fall ikke falle for mye. Regn det heller ikke for mye av I Spania. Det litt slørskyer over Norge og Danmark. Amsterdam har 21 grader, og jeg vil anbefale å få fatt I en sykkel hos Bulldog Sykkelutleie og nyte dagen I Amsterdam. Det ikke så mye regn I Danmark heller. Hanstholm får 18 grader, men plagt av høy vindhastighet I dag. Noe som dette bildet fra Klittmøller, som ikke ligger så veldig langt vekk fra Hanstholm, tydelig viser. Flagget står jo rett ut. I Vestlandets hovedstad starter dagen med lette skyer, men de har nå tenkt å forsvinne ut over dagen, og det blir 17 grader I Stavanger, og I morgen så skal det være helt skyfritt der. Så nyt livet I Stavanger, den som kan det. Som representant for Sørlandet har vi jo da valgt ut Strengereid I Arendal kommune, og der det 19 grader og skiftende skydekke. Oslo får 21 grader I dag. I Molde har det regnet I natt, men nå har solen kommet tilbake, og det ser ut å bli brukbart vær ute ved der.
Dette bildet er tatt i Molde i går, og ser vel ikke akkurat alt for bra ut. I Tromsø der skal det yre ute ved dagen. I tillegg er det ganske kaldt, bare 8 grader. Det skal faktisk bli enda kaldere i løpet av noen dager. Dette bildet er tatt i går, og det går an å se snø helt nær med vannkanten. Det ser utrolig kaldt ut. Men det ser jo sånn ut på dette oversiktskartet også. Vi drar tilbake til Spania og legger på litt varme og litt regnvær. Og til slutt så legger vi på skyene. Og så kikker vi da på Galicia, på A Coruña. Og der er det bare rett og slett grunn til å dra på ferie nå, altså. Baskaland er ikke så verst det heller i forhold til normalen. Da pleier regnet mye, mye mer enn hva det gjør på dette varslet. Dette bildet er tatt av vår samarbeidspartner Norsk Fergeradio i San Miguel de Salinas i går, og viser at været der er bra, og det har de tenkt å fortsette med. De nærmeste dagene er ikke så verst på Mallorca heller, men det kommer regn i neste uke, og det er jo litt trist. Badetemperaturen på Mallorca er 23 grader. Malaga får sol og 27 grader i dag, mens Europas sydligste punkt, Tarifa, får 26 grader. Vinden har gitt seg på Gran Canaria, så nå ser det ganske bra ut der, med 21 grader i vattnet. Vi snur oss til andre siden av jorden. Austin, Texas, der forventer de et kraftig tordenvær i dag. Santa Fe, der ser det stort sett bra ut, men det kommer dessverre kraftig regn til kvelden der. Men det skal ikke vare. Det blir bra igjen i morgen. De to nærmeste dagene ser ikke særlig bra ut på Cookøyene. Så ser vi på UV-kartet. Alt over 5 er jo verdt å ta hensyn til i alle fall. Det er noe helt sikkert. Badetemperaturene de er ikke noe særlig oppe i nord. Men Merida får ganske bra temperaturer de nærmeste dagene. Bare så lenge at det holder seg over 30 grader er det vel stort sett ikke noen ting å klage på. Dette er været foran studio til ETV Merida, TV Augusta Emerita, tidlig i morges. Det tyder jo på en bra og varm dag. Og det ønsker jeg alle seere av denne kanalen.